Immobilie. Oder Fiestermonger. Fiestermonger für Android und für iPhone. Apple wurde streng genommen, Bitcoin. Apple traditionell hat ein strengeres Regime als Google Play oder jede Ticketing. Tilbudet på Bitcoin-lommeboken noe mer begrensa for iPhone. Hvis du bare bruker en app, mobilapp for bitcoin, så du ikke en fullverdig bitcoin-bruker. At du en bitcoin-bruker, men du deltar ikke i verifisering og spredning av transaksjoner. Altså den viktige kontrollen som skjer både før og etter transaksjonen. En mobilklient av sin app i Bitcoin-lommebok er helt avhengig av en fullnode for å få servert rett informasjon fra blokkjeden. Og en mobilapp og en mobillommebok den stoler fullt og helt på den fullnoden som er kobla opp mot. Da er det et svar på. Den kan teoretisk lures. Altså i mobillommebok for bitcoin vil stole på all informasjon den får servert, og har ikke noen mulighet til å sjekke om ting er riktig. Det er salgbart. Nå er ikke det vanlig kjent at det har vært svindel akkurat med slike ting, men det finnes en mulighet for at det er et litt svakt punkt. Og den vanligste måten å overføre, altså ta imot og betale, det er jo å skanne QR-koder. Du kan jo også kopiere bitcoin-adresse. Litt mer kronglete. Så finnes det som sagt et vell av lommebøker. Noen lommebøker lar deg veksle enkelt mellom ulike kryptovaluta. Og lar deg holde ulike kryptovaluta på samme lommebok. Bitcoin, Ether, Dash, Litecoin, masse, masse forskjellig. Du har òg lommebøker som på nettet tilgjengelig via et begrenset nett. Da oppretter du typisk en konto i vekslingstjenester. Dette er jo da vekslingstjenester som tilbyr. Og du overfører vanlige penger til en depositkonto til den vekslingstjenesten, og så veksler du om til bitcoin eller annen kryptovaluta. Og bitcoin blir da værende på den vekslingstjenesten. Voldsomt viktig her at det å ta høre mottoet, slagordet i bitcoin og kryptoverden. Not your keys, not your coins. Altså, hvis ikke du kontrollerer nøklene, så kontrollerer du heller ikke pengene dine. Fordi det er vekslingstjenester, så da oppbevarer nøklene dine. Slik sett er det de som kontrollerer kryptovalutaen din. Og det har vært mye svindel med denne type tjenester. Det seneste her i Norge har ikke vi så mange vekslingstjenester, men vi har jo ei som er under etterforskning, og der er påstand om grovt underslag, og det er Bitcoin Norge, vekslingstjenester basert i Stavanger. Der mange nordmenn hadde bitcoin stående. Uklart hva som har skjedd der, men Økokrim har starta etterforskning. Og det er lagt ned påstand om grovt underslag. Nå vil jo etterforskningen vise om det er tilfellet. Dette er bare én av dessverre mange lignende historier. Så å ha bitcoin eller annen kryptovaluta på en slik tjeneste er risikabelt. Den mest kjente skandalen er vel den som var knyttet til vekslingstjenesten Mt. Gox.
Ikke mt.gox, der mt står for mann, men det blir jo omtalt som mann. Bitcoin-tjenester var tidlig ute. Hadde på det tidspunktet han gikk over enda, eller vært utsatt for svindel, hack, vet vi ikke helt hva som skjedde da heller. Men på det tidspunktet han var hacka, så hadde han 70-80% av alle bitcoin som var frigjort på det tidspunktet. Det var en massiv innbrudd på MZ-svindel. Verdier for milliarder forsvant. Og dessverre har det vært flere, ikke fullt så store, men det har vært flere stygge tap. Så ble jeg voldsomt forsiktig med for de som da vil investere i kryptovaluta. Dette er risikabelt hvis du da har det på en vekslingstjeneste. De er tryggere om de har det på mobilen i mobillommebok. Hvis de har verdier over en viss sum, størrelse, og da kan du heller tenke, da kan du grunn tenke hvor mye vil du ha hatt i vanlig lommebok? Det er ikke vanlig å ha kontanter i lommebok, men det må du tenke på. Du vil neppe gå rundt med 10.000, 20.000 norske kroner i lommebok etter risikabel. Samme måte må du tenke mobillommebøker. Selv om du kan kopiere lommeboka, så vil du være utsatt for innbruddsforsøk. Hvis du har såpass mye verdier, da bør du investere i det som heter hardware-lommebok, altså maskinvarebasert lommebok. Da finnes det flere. Dette bildet her heter Ledger, en fransk produsent. Det finnes en annen produsent som heter som er av tsjekkisk opphav, og det finnes også andre. Fordelen med denne type lommebøker er at nøklene som da ligger lagra i denne lommeboka, i denne dingsen, det ser ut som en USB-minnepinne. Nøklene forlater aldri denne dingsen, eller devicen på engelsk. Og dermed så har du en det som blir kalt kald lagring av bitcoin-valuta. Hvis du har valutaen din på en mobillommebok eller PC eller på vekslingstjenester, da har du det som heter hot store. Altså, da er det tilgjengelig på internett, og det er potensielt kan være potensielt utsatt for innbrudd og svindel. Så å oppbevare nøklene utenfor, ikke tilgang til internett, det er et godt tips. Da finnes det jo òg mye enklere mekanismer, som f.eks. å skrive ut nøklene på en papirlapp. Da finnes det jo løsninger på nettet for å gjøre det. Da må du være forsiktig når du gjør det. Ikke avsløre ting under den prosessen. Og så må du oppbevare papirlommeboka på en trygg plass. Ulempen er at papir er jo ikke så varig, så mye annet. Og det kan jo skje ting. Brann blir uleselig. Ja. Jeg vil egentlig anbefale, for de som har større verdier, anbefaler jeg det som heter hardware-lommebok. Det var siste lysverk. Skal det her separasjon av penger og transportsystem henge alltid og tidligere. Men da viser de videoen fra Andreas Antonopoulos. Da skal vi gjøre noe. Dele hele, vi får se hvor mye tid vi har. Vi skal iallfall starte med å se på dem i neste dobbelttime. Så da er kommende tirsdag. Og da er det da 22. oktober, tror jeg. Det var alt for denne gang. Så da håper jeg at teknologien er mer på vår side i neste forelesning og forelesninger etter det. Greit.